Den uka her skal jeg takke ja til alle DM'sa jeg får på Instagram, uansett hva det er. Hver dag skal jeg åpne innboksen, og jeg må gjøre det første jeg blir spurt om. Hvilke steder kommer jeg til å havne? Hvilke mennesker kommer jeg til å møte? Og hvor langt kommer dere til å dra den? Vil du gifte deg med meg? Ok, da har jeg funnet et ønske i DM-boksen min fra Karolitz. Halla, lurte på om du kunne ha vipset meg 150 kroner for en kebab-tallerken. Slapp av, vipser tilbake når jeg får lønn. Særlig. Jeg ser aldri de pengene igjen, tenker jeg, men gi folket kebab. Boom! Det var det ønsket. Simple as that. Ser også at det er en dude oppå økeren som vet jeg skal lage en 3 kilos pølsemenn. Så da er det vel egentlig bare å waste null tid og komme seg opp dit. Halla. Oskar, hyggelig. Tom Emil, hyggelig. Da var det 3 kilos pølse. Yes. Klarer du å spise det? Ja, det får vi se. Jeg er litt fyllesyk etter helga fortsatt, så... Grovkjøkkenet, som han kaller seg, er ikke bare kokk. Navnet hans er en understatement, for karen er grov. Altså, han er en wizard på kjøkkenet. Han har invitert meg ned på labben sin, fordi vi skal lage det som kanskje går for å være Norges største grillpølse. Da har jeg fått på meg frakk og hansker. Det er serious shit i grann her. Ok, så hvor er det vi begynner her da? Kjøttet i først, alltid. Kjøttet er som alkoholen i drinken. Det viktigste først, egentlig. Der lærte jeg noe nytt, faktisk. Oi, oi, oi. Dette er fiberkaren. Det er litt som Gore-Tex, for røyken kommer igjennom. Men det kommer ikke noe pølse ut av den. Hold på plass. Kondom, da. Ja, bare at den ikke er tett, så ikke, Ja, riktig. ikke bruk den. Og så var det inn her. Og blir røyka da, og stekt samtidig. Yes. Ok. Oi. Kan faen meg et stykke kjøtt her, da. Åh, du, den var jo jævlig god. Syverkiosken har jo ingenting på disse. Ikke 3 kroner heller. Hva tenker vi, boys? Må denne Frankensteinen settes i produksjon. Dere know, så setter vi opp pølseboder og bedekker landet med disse jævlene. Neste DM jeg har fått er et ønske om å øvelseskjøre. Liten fun fact, jeg har faktisk aldri øvelseskjørt med noen før. Jeg visste ikke at jeg kunne det en gang, men jeg tenker også fikk jeg lappen for sånn 8 år siden, og er jo 26 år, så jeg kan det, så det tror jeg blir lættis. Egentlig, without further ado, du kan bare komme inn, du. Oi! Nice! Hallais! Halla! Og nå må vi komme oss opp til en parkeringsplass, eller noe i den duren der. Ja, for har du kjørt det før? Jeg har kjørt 2 ganger med mamma på åpne parkeringsplasser. 1 gang med manuelt gir og 1 med automat, og 1 manuelt, det var faen noe skummelt, altså. Men du er ordentlig sånn Oslo-kid, du. Ja, nei, det er det jeg ikke er. Jeg er jo ikke fra så langt unna deg, skjønner du. Visste du det? Nei, jeg er fra... Move it da, for faen! Ja, for dette her er meg. Jeg er elsparkesyklist. Fordi jeg filmet en sånn dude, og så fikk det er Vilde jo. Jeg kjenner hun. Vilde er hun løperen. På hun er Instagram. Det er jo jævlig hyggelig. Ja, ikke sant? Og så gir du henne fingeren på den. Hei, Vilde! Kjører som du er i veien, du! Nå har Oskar sittet og banna på deg i kjøringa der. Fy faen, jeg blir hissig på sånne. Ikke bli så sinna. Nei. Så nå skal du bort og trene? Ja. Du får god økt. Vi snakkes. Oi, faen, åpna jeg døra nå? Åpna jeg døra nå? Hva er det lyden? Åpen dør, hva? Gikk den igjen nå, eller? Ja. Det er det jeg sier, jeg vet ikke hvordan det er. Så siden du ikke har kjørt så mye, og for å redde min egen bil, basically, så har jeg tatt deg med til en ganske åpen plass, eller pleier det er jo fortsatt jævlig mye biler her. Hvis vi kjører litt ned der da, det er litt mindre. Hva skjer med at det er... Jeg føler meg ikke spesielt trygg på den plassen her, altså. Åh, kødder du. Men det er bra jeg har med en god kjørelærer. Men jeg har så vidt sittet bak et ratt, liksom. Og det første vi må gjøre, det er å sette opp den her. Der, eller? Funker jo der, eller? Du kan jo egentlig... Ja, men nå er det jeg som går til å få hate for den her. Ja.
Sånn. Men hvor tunglært du da? For hvis du har 75 i IQ, så... Nei, altså, jeg liker jo å tro at jeg har en grei intelligens, men jeg er jo helt sykt upraktisk. Så jeg klarer ikke å sette opp et skap, og jeg er ikke noe sånn... Jeg har det i snakketøyet, for å si det sånn. Ok, så du er veldig sånn motorisk dårlig? Veldig motorisk dårlig, ja. Jeg håper ikke det går utover bilen min, da. Oi, du har den der feite arkitekten. Den er så jævlig digg, ass. Den er balledyr. Ja, men den jeg fikk av mormor. Så det går greit for mormor. Jeg gjorde det! Jeg fikk den av mormor. Ja, ok. Det er sant. Det går greit for mormor om dagen, kan vi si. Den er faktisk jævlig digg, ass. Det er både Gore-Tex og dunjakke i en og samme. Ja, men den er helt syk. Å, fy faen, det føles så rart å sitte på den siden her. Ok, så vi begynner med the basics. Pedalen til høyre, det er gass. Ok. Og den til venstre er brems. Det store er brems? Ja. Så det er gass på høyre og brems til venstre. Helvete. Og så er det jo vanlig sånn prinsipp med rattet. Du snur på det den veien du vil kjøre. Ja. Er det så enkelt, altså? Det å kjøre sånn automatisk er veldig simpelt, ja. Ja. Det er bare gass, egentlig, og styring. Så er det inn med den. Inn med denne, og så ned det. Og nå er vi i gang, liksom? Da er vi i gang. Hvor vil du at vi skal kjøre nå? Vi kan begynne rett frem. Rett frem. Se her, da. Men er det her greit sånn i utgangspunktet? Ja, det føles veldig bra. Jeg begynner egentlig å bli klar for... Å komme seg ut på veien? På veien, ja, allerede. Nei, fy faen, det er... Ok, nå må jeg ikke se bak og sånn, men jeg har aldri vært på veien før. Har du ikke det? Nei, aldri kjørt bil på veien før. Så hvis vi krasjer nå, er det da din feil? Det blir jo egentlig det. Hva tenker vi om fotgjengere? Det er bonuspeng å kjøre... Skal vi videre kjøpe kaffe, da? Det er litt sånn i grenseland, altså. Jeg må si det. Folk har veldig respekt for Ellen, så jeg tror vi kan lene oss veldig på den. Ja, men... Tuter, så går jeg ut, og da kan jeg ta det. Ja da, men det er jo bare liksom å ikke krasje, liksom. Ja, ja. Det som blir spennende er når det kommer en bil imot, da. Ja. Det verste er at det her er faktisk litt sykt. Eller sånn, det her er første gangen jeg kjører på en vei, liksom. Og så er det med deg som kjørelærer. Oi. Det er, ja... Hvis jeg skulle plukka, så hadde du ikke vært øverst på lista. Det tror jeg på. Er det et gresskar du har bak på der, eller? Det der er jo levende legende, da. Hun har vært og shoppa, vært på Rema, fått med seg gresskar. Det er sheriff, altså. Hun har faen meg begynt på gresskar, og så hadde hun sånne der slalombriller og hestehjelm. Det der er legende. Og forbikjøringa der, klasse. Ja, var den grei? Ja, veldig bra. Du kan blinke også hvis du vil være helt, liksom... Ja, selvfølgelig. Sånn eksemplarelev. Etter en stund med manke bak rattet, begynte jeg å lure på om han egentlig har lappen og har hatt den i flere år. Så slett bare smurt meg inn med en jævla løgn for å få seg litt ekstra skjermtid, det der PRK-te svinet. Så for å komme til bunns i det, bestemte jeg meg for å gi han en siste og avgjørende utfordring. Da har vi kommet til siste test. Du skal få parkere. Let's go. Hadde jeg vært en ordentlig jævel nå, så hadde det vært lukeparkering, men det skjer ikke. Vente til runde 2. Men nå skal han ut også, så nå må vi jo bare... Ja. Han får vente. Skal jeg dra den ned, da? Jeg tror du må dra den saktere ned. Han må vente. Der, ja. Rett opp rattet. Nice. Kommer det en dude der? Jeg ser det. Sånn. Rolig inn på Rema her nå. Vi venter i spenning. Så må vi bare se. Går jo litt dit først, og så retter jeg litt opp, ikke sant? Perfekt, det. Helt nydelig. Og så litt... Og nå begynner det å pipe når den nærmer seg. Der ser du. Stopp, ja. Perfekt. Da er det bare å sette den i park. Og så er vi i mål. Fy faen. Faen, let's go, da. Så har vi noe... Ja, men det var meget bra. Godt jobba. Ja, så nå skal jeg bare droppe så her på Frysja. Ja, da finner du vel buss eller noe sånt hjem. Og så snakkes vi. Det blir elsparkesykkel herfra. Hei då! Så neste DM jeg har fått er et ønske av Simon om at jeg skal finne han en kjæreste. Det har seg altså sånn at jeg har fått en annen DM fra en jente som heter Sunniva, som også har lyst at jeg skal fikse henne kjæreste. Og i mitt hode er jo basic logikk. Vi slår 2 fluer i en smekk her, og spleiser de 2. Ok, jeg skal ringe Simon da. Der, ja. Yo, dude. Så, all good, du kom deg ut av timen? Nei, ut av timen, ja. Deilig. Deilig. Nei, det er jo åpenbart en vanskelig oppgave å finne
Det er ikke sånn at man bare finner kjærligheten. Jeg har jo ikke damer selv engang, liksom. Men jeg har tatt det seriøst, og jeg tror kanskje, uten å få høye forhåpninger, at jeg har fikset noe. Jeg kommer til å bare mute meg selv nå, og så er jeg tilbake om et lite sekund. Ok, skal vi ringe Sunniva? Da har vi begge her satt opp. Halla. Halla. Er du klar? Du sitter på skolen? Ja, men det passer bra. Ja? Er du klar? Bra, eller på universitetet da? Ja, er du klar for kjæresta? Ja. Ja, men det ser bra ut. Kjempeklart for det. Selja, hvorfor funker ikke den andre? Ja, for jeg tror kanskje jeg har funnet en hunk til deg her nå. Ja, nå er jeg jævlig spent. Jeg er ganske kravstor. Ja, du er det? Ja, veldig. Eller veldig og veldig. Ja, jeg tror jeg klarte å finne typen din. Så skal vi se her hva... Hvordan har du klart det? Nei, her kan du hilse på den da. Her er Simon, møt Sunniva. Simon, hører du Sunniva? Hører du Sunniva? Simon, hører du hva? Hei. Ja, jeg hører han i alle fall. Ok, så jeg vet ikke hvordan vi gjør det her, om jeg skal booke et bord til dere på et eller annet sted her i Oslo, eller hvordan vi går frem. Kanskje enklest å begynne med noen drinks, eller? Ja, det kan jo være lurt. Det er greit, det. Du er gammel nok til å drikke, Simon? 20, deilig. Så det passer bra. Ok, men da gir jeg dere hverandres kontaktinformasjon, og så er det bare å skyte ut hvor jeg skal booke. Så fikser jeg det, og så dekker jeg drinker opp til 1000 spenn da. Pluss angrepille hvis det skulle trengs. Nei, fy faen. Ja, det er veldig bra du Ja, 100%. Ja, men strålende, da fikser jeg det, og så snakkes vi jo bare. Så er det hyggelig å kunne være wingman. Amor. Det er kjempebra. Strålende, herlig, ha det godt da. Perfekt. Fy faen, jeg er en fucking lovemaker, ass. Hva er det de sier om sånn, de beste wingmansa? Coach don't play. Sunniva sitt nummer. Nice. Kanskje jeg skal lage en gruppe? Turteldune. Så nå er det lille lørdag, a.k.a. onsdag. Meg og Matti tar en aldri så liten pils på Gardermoen faktisk. For av alle ting så skal vi nå til Stavanger, og der skal vi vaske huset til en dude. Og jeg vasker faen ikke mitt eget hus engang, jeg hater det. Jeg kan støvsuge og ta ut en søppelpose liksom, men det å gå over overflater og vaske gulv og dass, fy faen, bremsespora i sin egen dassgård, de skal få lov til å ta selv, altså. Halla. Oskar, hyggelig. Ja. Herregud, hvor mye er det egentlig, da? Ikke så mye. Ok, det er ikke så bad. Nei. Jeg skrev det egentlig litt for kødd, men... Ja, ellers så vil den bare at jeg skal være bitchen hans. Ja, det var litt... Det er liksom bare det. Ja, det var jo støvsuget litt og litt sånn. Hvem er du, Nikolai? Jeg er en gutt på 19 år fra Sandnes da, eller Stavanger. Så ja, nå har jeg et friår for jeg skal begynne å studere. Deilig, en annen tar jobben. Spør han, eller? Vi har hyret inn flere her i dag. Ja, da må vi inn, og så er det bare for gang, Oskar. Ja, jeg inntar rollen som din vaskedame. Ja, så dette blir kjempebra. Ja, dette er jo en drøm i oppfyllelse. Her er det første. You better clean this bitch up. Først må du ta støvsugeren. Ja. Det er først. Denne Denne her? der. Så ikke så verre ut her nå, men det er støv overalt. Ok, så her er landlorden min. Så er jeg bare egentlig tispa hans. Det er jo heldigvis ganske clean her fra før da. Ja, men det blir verre. Etterpå blir det bad, vet du. Den er bra. Get the fuck out of the way, Maddie! Sånn. Nice.
Nå har jeg litt å ta tak i her. Men ja, du har PlayStation her. Har du Black Ops også, eller? Ja. Det har jeg. Han har Black Ops 6, Matti. Jeg tror at vi hadde vært game, da, med å få mest kills. Ja, greit. Deal. Faen heller. Aim it er ass. Jeg har ikke spilt på år og dager, vet du. Trykk på padden, så ser du hvor du ligger. Ja, du er nederst. Da pleier du å game med gutta? Ja. Å, for faen, det er gøy, ass. Hver kveld er alle gutta på, liksom. Så nå blir det snart LAN. Ja, det er lett å Ja. Så Nico sitter og catcher noen dubs. Det er bare good vibes. Men jeg visste akkurat hva som manglet for å få peak guttastemning. Jeg så hadde, by the way, et par kalde sånne Ringnes lite liggende i det minikjøleskapet. Ja. Greit om jeg bare tar den, eller? Ja, ja. Ah, nice, bro. Fy faen. Men jeg må ha et oppvarmingsgame. Ja, ok. Så neste game nå... Du, den er tom, jo. Du tom? beta meg. Jeg har noe oppe. Ja, du har plutselig... Ok, skal jeg bare... Ja, jeg kan... Nei, jeg kan fikse, altså. Ta Ok, gamet. Bare gå opp, du finner det. Ja, nice. Her var det ryddig. Det er ikke noe jobb for oss her. Hansa sommerøl. Gå inn og ta oss en øl. Skal vi se om det er godkjent. Det her skal jeg ta. Ja. Ja, dette er bra. Ja? Her er det strøkent. Jeg har prøvd å liksom gå litt sånn in the details på i hvert fall støvsuginga. Ja. Ja, du har tatt under sofaen. Ja. Ja. Vi ser det. Ja, du så det, ja. Ok, greit. Jeg gikk ikke under sofaen, men alt annet. Ok, da er jobben gjort. Det var bra. Det var jo et hardt stykke arbeid, så jeg skjønner jo at man måtte fly inn ekspertise fra Oslo. Ja, det er viktig. Du koser deg videre. Takk skal du ha. Vi snakkes. Snakkes. Så jeg fikk en ganske tung, seriøs DM her forleden av faren til en som har en sjelden form for kreft, Eving Sarkom. Det er 5-10 nordmenn som får den i året. Og faren sa at sønnen Lex følger med på innholdet vi lager og synes det er gøy. Så han ville at vi skulle komme og overraske den. Og det tenker jeg det er jo noe fint å gjøre, så det må vi jo absolutt få til. Vi har også tatt med oss litt forskjellige godsaker til den for å forhåpentligvis lyse opp litt ekstra. Halla, Oskar, hyggelig. Det kommer jo like brått på som for alle andre som har fått beskjed. I første omgang fikk vi egentlig bare beskjed på sykehuset at det kanskje kunne være et inngrodd hår eller noe lignende, eller han hadde slått seg. Men han hadde jo en stor kul på skulderen. Så fikk vi da beskjed om at Riksen skulle ringe oss dagen etter. Klokka 7 på morgenen så ringer de da her fra radioen og sier at vi må komme inn med en gang. Og da skjønte jo vi som foreldre at ja, det er alvorlig. Og så gikk det da gjennom masse tester og sånn, så fikk vi beskjed om at han har fått kreft. Da falt verden litt sammen, for å være helt ærlig. Så har vi egentlig bare jobbet oss gjennom det. Så for 2 år siden, så da var han gjennom 16 cellegiftkurer og en operasjon og stråling. Så han har da vært kreftfri et år, og nå i september, så vi går jo på
sjekk da, hver 3. måned, og i september så fikk han beskjed om at de har funnet noe på lungen hans. Så da har det spredd seg. Fy faen. Ja. Så han er positiv, han tar det på strak arm, han prøver å gå på skolen, han prøver å henge med venner, gjøre de tingene som er positivt, og han er alltid glad, han har alltid humor. Litt av problemet mitt som pappa i hvert fall, det er at jeg må prøve å se bakover. Og så, han har jo sine tunge stunder, sånn som alle andre. Lex vet ikke at vi kommer. Nei. Vi har jo fasilitert en litt sånn overraskelse, og det er jo egentlig, det synes jeg egentlig er beste måten. Ja, jeg har jo sett han og gutta hans følge med på deg, så jeg vet hvor stort det her kommer til å bli. Og jeg kjenner at jeg blir glad bare å tenke på det. Og det er gøy. Komme i gang og vise at du faktisk har svart og kommer. Ja, det synes jeg er fint å kunne gjøre det. Altså. Setter veldig stor pris på det. Det er en dør til. Jeg er rett inn der. Det høres ut som det er noen her, men det er greit. Det kan bare gå inn, så går det inn som det er det vanligste veien. Ja, det er det. Halla! Halla, møtte han nede i gata her. Ja, jeg var møtte min kar her som sa at inn og hilse. Halla! Alt bra? Alt bra. Det er bra. Så hadde jeg vært tilfeldigvis med litt greier også. Jeg måtte jo det. Er alle dere også med på det? Så fikk vi med at du spiller på det gamle rælet der. Og i tillegg så hørte jeg at Herman og Mikkel var her, så jeg måtte jo overgå de. Bare for å vise Herman at jeg har lengre kølle enn han. Eller begge de store Free Boys, egentlig. For de gutta skal faen ikke overgå meg, det er i hvert fall sikkert. Kan jeg få gi deg en glem? Ja, herregud. Fy faen. Saltvannet går i 22 timer. Det er ganske mange liter som skyldes gjennom kroppen min, så da flyr jeg frem og tilbake og tisser hele natta. Du skulle hatt sånn stol, vi tenker å lage det, faktisk jeg skal kjøpe en trone da, du trenger ikke å gå så langt liksom, men også skjære et hull inn, og så ha bøtte under, og så et rør som ligger ned i bøtta, så faktisk bare, du kan bare sitte, og alternativt ligge da, hvis du vil ha den nedstenkbar. Det er ikke noe dumt i det. Planen er å prøve en sånn 100 timers hvor jeg sitter i 100 timer. Ja. Og det er ikke... Du må ikke ta i det, man. Nei. Da ser du han legger ut i morgen. Det er egentlig artig du sier det, fordi kunst- og håndverken på barneskolen så var det kompis av meg, for hun skulle lage hva som helst av ideer. Det var faktisk en kompis av meg som lagde en sånn dritestol. Han gjorde det? Så kunne du liksom kjøre rundt med, og så... Kjøre rundt med? Ja, eller kjøre. Det er sykt. Det er sykt. Så var det høl i midten, og så var det bøtte under. Det var sånn billig versjon, da, for vi hadde ikke råd til en dritt. Nei. Det er faktisk lættis. Ja. Herregud, er det ofte, eller? Nei, det er jo hver tredje uke, da. Ja, men de. Å ja, de? Nei. Han vil ikke. Nei, det skjønner jeg godt, da. Jeg blir... Akkurat nå så er jeg veldig fint for den. Nå har jeg ikke startet med behandling ennå, men... Hvor en sånn dag 3-4, da begynner jeg å bli sliten. Ja. Dag 5, da sover jeg så å si hele dagen. Ok, ja. Hvis han får besøk, så skal han da passe på at besøket har det bra. Ja, ikke sant. Og det er ikke det som er poenget når du er her, for å si det sånn. Nei. Da skal du bare være her. Ja. Så vi kan sitte her inne på rommet og nesten ikke snakke med hverandre på 8 timer. Så vi vet vel stort sett det meste om hverandre. Foruten at du ikke visste at han kom hit. Da. Det har jeg holdt lenge på, ass. Tror du jeg hadde lyst til å fortelle deg, eller? Jeg hadde lyst til å fortelle det med en gang. Henter deg på skolen. Du klarte ikke å holde det med Mikkel og Herman, eller? Nei, jeg vet det. Jeg tror ikke det. Du blir som en unge, vet du. Fikk jo snakket med Lex litt off-cam også, og jeg ble bare jævlig overrasket, fordi selv hvor jævlig situasjonen han står i, så klarer han å holde seg positiv. Og jeg tar meg selv ofte og blir litt negativ til mye av det som skjer i hverdagen, så det satt virkelig ting i perspektiv for min del. Så det var en reality check. Og han var bare jævlig hyggelig og en jævlig fet unge kar. Så tragisk, egentlig bare, at det skal ramme han. Ok, nå har vi pullet opp i hva som ser ut til å være et narkosmug. Tro det eller ei.
Vi skal faktisk på date. For neste ønske var at jeg tok med Silje Marie ut på en date. Og hun er cheerleader, ikke bare helt vanlig cheerleader heller, verdensmester i cheerleading. Min svakhet er jo cheerleaders, det er min kryptonitt. Så nå er vi her for å plukke opp på trening. Så jeg rigget opp litt hjemme. Jeg må få bagga den her, ass. Hvem er det som ber noen hente noen på en date i et sånt smug? Enten så er det bare bait, og det står 10 dudes bak en av de bilene her klart å faen knivstikke og så drugge og knipe oss. Se, cheerleading. Hun kom ikke ut, så da går vi bare inn. Det er 2 minutter over. Fy faen, så jævlig ugreit. Er her nå. Hvor faen er du? Så jævlig ugreit. Stått der i 2 min nå. Bro. Igjen! Det skjedde forrige gang jeg skulle ta med dame også. Halla. Hei. Jeg er venninna til Silje. Ja, Oskar, hyggelig. Lisa, veldig hyggelig. Oskar, hyggelig. Skulle hjelpe Marte. Oskar, hyggelig. Faen, dere ser ut som dere er 13 år gamle, jo. Hvor gammel er Silje? Ok. Ok, ja. Så de ser ut som de kan det de driver med, da. I hvert fall. Bro, de ser unge ut, ass. Hva faen? Fy faen, jeg trodde hun hadde cancela på meg, men de er jo bare i gang med treninga enda. Fy faen. Åh, jeg må slette DM-ene mens enda har tid. 0 spor. Hun har sanka inn mange trofeer, og hun blir mitt trofé. Gjør jeg mening? Jeg tenkte over det nå. Nå har jeg egentlig muligheten til å vise en fin side av meg selv. Oi, han er så omsorgsfull, han er så varm, så snill. Halla, du må ha Silje. Ja. Koselig. Ja, jeg må bare skifte. Ja, det skal du få lov til. Så jeg skal være rask og så komme. Ja, vi venter her med, si. Konge. Jeg var ikke klar. Jeg var seriøst ikke klar der. Vi kan egentlig bare tre oss ut. Jeg har fikset privatsjåfør hjem. Jeg trodde det smuget her var at du hadde beita meg utpå. Ja, du turte ikke å komme inn, da. Ja, det var så ut som en sånn narkosmug, så jeg trodde jeg skulle egentlig bli banka og voldtatt, ja. Men, er det her? Ja. Takk. Så der, vet du. Alltid hold dørene åpne for damene deres. Ja, nei, men det var spennende at du fikk det her, da. Ja, jeg var litt usikker på om jeg hadde glemt det, siden du ikke Glemt sendte det, noe. Nei. Og så fikk jeg for klokka mens jeg trente at du sendte meg melding. Jeg håper ikke du så hva de meldingene var, da. Jo, jeg så det. Du har slett Du gjorde det, det, ja. Du var litt hissig. Men nei, ja, veldig kort at du fikk det der. Hvorfor var det du alle ting ville på date, da? Jeg trodde egentlig ikke du svare på den meldingen. Jeg sendte deg egentlig det fordi du sendte meg melding på Hinge. Nei, det... Hva var det jeg sendte der igjen, da? Det er det gøy å se, da. Da var det noen meldinger, da. Nei, det synes jeg ikke. Å, har du en hytte vi kan dra til? Det var jo rett på sak. Ja, det der er ikke meg, da. Å, det var en annen Silje. Cheerleader effekt. Ok, nei, vet du hva, den lever jeg ikke høyt. Ja, da går vi jo litt way back, da. Ja. Da var vi her, vet du. Da er det bare å stige på. Det går bra. Ja, oi, der er roser og jeg. Ja. Det finnes ikke nok roseblader i verden for deg. Nei. Det var veldig koselig, da. Jeg stelte sånn skikkelig. Ja, jeg må jo det. Viktig å rigge til ordentlig. Ja. Ja, så her har vi ostefat og... Ja, det sier seg litt selv her. Gaming-oppsettet mitt. Ikke for å skryte, men jeg har jo RTX 3060 Ti grafikkortet. Nyeste, jeg vet ikke om det sier deg så mye. Det sier meg veldig masse. Du gjør det? Ja. Jeg kan drite med meg sånn der, da. Jeg visste ikke hva du likte, så jeg bare tok litt av alt. Jeg ser veldig bra ut det der, da. Ja, men det er godt å høre. Ja. Også litt rødvin til, jeg håper jeg du liker. Jeg drikker egentlig ikke rødvin. Du liker ikke det, nei? Jeg skjønner hvor dette bærer. Så jeg la det opp med noen nødbrassers. Ja, det er bedre. Det er bedre, ja. Hvor gammel er du egentlig? 24.
24, ok, men det er bra. Det er gammel nok til å drikke. Det er Ja. bra du sjekker. Når du er cheerleader, har du reist masse da? Ja, man reiser i hvert fall litt sånn steder man ikke pleier å reise. Eller sånn, jeg hadde jo på en måte aldri dratt til Russland, liksom. Du har vært i Russland, Ja, EM. Hvordan er det egentlig der da? De kan ingenting engelsk, i hvert fall. Men det er veldig fint der, da. Ok, ja. Det er veldig mye sånn veldig fine bygninger og... Ja, men skål for Russland da, hvis det er greit å si. Ja, kanskje nå. Nei, men jeg er egentlig ikke så mye på dates jeg heller, så hva er det man liksom snakker om da? Nei, det er jo litt dumt at jeg heller ikke er så mye på dates, da. Det blir liksom sånn... Ja, da blir det sånn... Teste seg frem, da. Ja, nei, det er jo sånn body count og sånn da. Det er vel der man gjerne begynner. Ja, ikke sant. Neida. Nei, men hva faen skulle jeg si? Blir du litt stresset? Ja, det er så nervøst. Jeg er ikke så ofte rundt så pene jenter. Ja, nei, ikke sant. Takk. Jeg pleier i hvert fall å drikke mye mer når jeg er rundt i. Ja, ikke sant. På Skaugum, kanskje? Ja, Skaugum og Mikael Saive og Ja. Louise og... Jeg pleier å ta en sånn runde gjennom alle. Ja. Men du er kanskje ikke så mye ute, du da? Ikke sånn så ofte, men Okay. når det er mye konkurranser, så er det jo på en måte ikke helt innenfor å drikke. Så når er det du kan være ute da? Sommeren? Ja, og hva er det som hadde blitt prioritert da? Eksamen eller cheerleadinga? Ja, altså, VM er jo i eksamensperioden. Men jeg tenker en verdensmestertitel er verdt å få en E for, liksom. Ja, og så pleier det å gå greit. Ja, det gjør det? Ja. Hva mer er det toppidrettsstatusen gir da? Det er litt som kjendisstatusen. For da kan man liksom gjøre litt som man vil. Da. Man kan bare... Fartsgrenser gjelder ikke, jeg kan kjøre på rødt lys. Jeg kan gjøre liksom egentlig alt jeg vil uten konsekvenser da. Jeg føler kanskje hvis du sier til folk at du driver med cheer, så er folk litt sånn, det er jo bare tulle. Ja, for det er ikke så stort liksom. Ja, og så skjønner de ikke kanskje at det er litt mer enn bare å danse og hoppe og sprette med liksom dusker og sånn. Når man da kan liksom vise til at man faktisk er litt god, så gir det jo litt mer respekt enn hvis man liksom... Ja, det er mye mer tyngde. Men dere er flere lag inn der? Ja, når du gikk inn nå, så var det 3 seniorlag. Ja. Så det var liksom... Et med gutter, som du sikkert så. Og jeg går bare med jenter. Da blir det kanskje litt... Litt komplisert for meg. Anyways, over på noe annet. Jeg tok meg liksom friheten til å... Ja, når jeg lastet ned bildet av deg, da, så har jo AI, det har jo vært litt sånn on the rise nå. Ja. Jeg tenker vi kan la bildet snakke for seg selv. Ja, så der da. Sånn at du... Hæ? Men... Ja, det ble jo ganske søtt da. Jeg har dine øyne. Ja. Jeg har ikke så svære ører, så det må være dine de også. Ja, ikke sant. Leppene. Ja, nei. De stikker ikke så ut. Ikke faen. Men man ser jo ikke mine ører på bildet, så det må jo være dine. Ja, så har den ganske svære lepper. Det må være fra meg det også. Ja. Ja, de søt nese da, det kan være fra deg. Ja. Den ble veldig søt da. Ja, den ble dritskjønn. Er det for å plante litt sånn fremtidsideer? Nei, altså, jeg tenkte bare, tok meg friheten, ja. Det er jo ikke litt sånn, det er ikke creepy det, eller? Nei. Jeg tror det er sånn helt vanlige ting å gjøre på første date. Ja, det føler jeg også. Ja, sånn, i hvert fall så burde det jo kanskje bli det da. Sånn. For hvert sekund jeg var med Silje, så fremtiden vår bare lysere og lysere ut. Jeg druknet rett og slett bare i de nydelige øynene hennes, og til slutt så falt jeg pladask for henne. Og i mitt hode så var vi allerede i et forhold, og da var det egentlig bare en ting å gjøre. Nei, men jeg føler at du er en veldig fin jente, åpenbart. Og vi har funnet ut her at vi har masse til felles. Ja. Og så tror jeg på litt, som de sier i filmene, at når man vet, så vet man på en måte. Så fuck it, jeg bare kjører på, ja. Så der, ja. Vil du gifte deg med meg? Jeg tror den knekker hvis jeg drar den ut. Ja, du må være litt forsiktig, men det var det jeg hadde råd til. Ja, ikke sant. Det passer jo perfekt. Ja, Den er jo skapt for fingeren din. det er jo helt sykt. Da er det meant to be, da.
Ja, de som tier samtykker, er det ikke det de sier? Jeg har ikke hørt deg si det i hvert fall. Ja, skal jeg si ja? Det er et ja, boys! Å, fy faen. Ja. Da er vi gift? Da er vi, nei, vi må ha utdrikningslag, og jeg skal til Vegas med gutta nå, og drikke og sånn, og så etter det, så er det... Det blir jo en egen video da. Ja. Vi må jo faktisk se. Følg med videre for å se... Følg med i neste episode.